defensiv striking for MMA. I det kapitlet her så skal vi se litt på det som kalles for slipping. En slags type unnvikelse som brukes I veldig mange forskjellige striking-sporter. Boxing, kickboxing, MMA og så videre. Og slipping, det så enkelt som at hvis jeg kan få generert en slags prikk her nå, og slippe det, se for dere at den prikken som laget over her nå, det et slag som kommer mot oss. Og slippe det slaget egentlig så enkelt som å få hodet vårt unna veien, sånn at slaget fortsetter forbi oss. Det kan gjøres på veldig mange måter, men vi skal gå igjennom litt sånn basic ferdigheter når det kommer til slipping. Og en ting som jeg liker å se på nytt og på nytt og på nytt, at vi må ikke slippe med hele kroppen vår. Eller for å forklare det enda litt bedre, vi må ikke gjøre det her. Det her gjør at vi slutter å ha kraft. Jeg har ikke ladet opp noe spesielt her med å vri kroppen min, vri torso til siden. Det ikke sånn at dette skaper mye kraft. Men, få opp den prikken her igjen. Så den prikken her, det et slag som kommer mot meg. Se nå. Hvis jeg vrir den fremste skuldra mi cirka 90 grader, sånn at den peker mot kamera, plutselig så streken, eller den prikken, den ville vi ha sett gått forbi meg. Det samme ville ha skjedd hvis jeg vridd den motsatte skuldra mi fram. Hvis jeg kjører høyre skulder fram, og den peker mot kamera, så ville slaget bomma meg. Det betyr at vi bruker slipping på samme måte som vi bruker å lade opp til hooks, for eksempel. Så hvis jeg skal kjøre en hard hook, så vil jeg lade opp den skuldra her. Jeg vil ha trekk den skuldra her tilbake. Men når jeg trekker den tilbake, så vil jeg også se at den kommer fram. Ergo, vi slipper. Så hvis det hadde kommet et slag, så har jeg allerede trekt opp og kunne komme tilbake. Da ville jeg ikke ha skjedd hvis jeg hadde gjort det her. Da klarer vi ikke å komme tilbake med noe kraft. Men slipping foregår på den måten at skuldrene kommer fram. Enten den siden her for å komme tilbake, eller den siden her for å komme tilbake. Vi kan komme tilbake med retteslag, vi kan komme tilbake med hooks, med uppercuts og så videre. Men jo mer vi slipper korrekt, jo enklere har vi for å kontre en motstander. Så de slagene som kommer inn på linja her, ikke prøv å bøye dere bak, da mister vi balansen. Ikke prøv å bøye oss til siden, mister vi både balanse og kraft. Men prøv å møte slaget med skuldra deres. Så vi setter oss ned I det her, sånn at slaget kommer til å gå opp forbi oss, og så kan vi komme tilbake med en annen. Eller vi setter oss ned her, og vi kan komme tilbake med en annen her. Så viktige med slippinga, det hofte og skuldre. Hofte og skuldre beveger seg for at vi skal kunne slippe. Når jeg slipper den igjen, når jeg slipper den igjen. Skuldren og hoften følger med hverandre. Då får vi generert kraft, og vi får unnvika da blir truffet av et slag.